Tannlege blir ikke billigere. Det blir heller ikke briller til barn. Og permitterte får ikke feriepenger likevel. Den nye regjeringen fant ikke penger til alle sine løfter i budsjettet. Det har jo selvfølgelig skjedd før. Men var dette et varsel om en ny tid, der vi ikke lenger får det vi peker på? Ja, velkommen til Politisk kvarter, Eigil Knutsen fra Arbeiderpartiet, leder av finanskomiteen. Takk for det, god mann. Dette er et fjes og en stemme dere vil se og høre mye de neste ukene. Han får nå jobben med å lede forhandlingene om statsbudsjettet i Stortinget. For i går kom forslaget fra den nye regjeringen, og hvorfor gjør dere ikke noe med kuttene i brillestøtten? Hvor ble det av starten på gratis tannhelse, og hvorfor får ikke de permitterte feriepenger? Ja, først og fremst så er det jo fantastisk å se at det nå legges frem et budsjett som vil få ned forskjellen i Norge, et budsjett som skal styrke velferden. Og så har den nye regjeringen hatt noen ganske få dager på å legge frem endringer til det budsjettet som Erna Solberg la frem. Vi har fått noen gode endringer i dette budsjettet, som for eksempel å kutte maksprisen i barnehage, styrke sykehusøkonomien, ha et mer omfordelende skattesystem, men vi fant ikke rom til alle satsinger som vi skulle ønske. Så det må vi komme tilbake til i senere budsjetter. Arbeiderpartiet kom med en 100-dagers plan før valget. Det dere ville gjøre i løpet av de første 100 dagene i regjering, og da visste dere at det kun var 3 uker på å endre budsjettet, og at det ville være et begrenset handlingsrom. Ja, og veldig mye av den 100-dagersplanen ligger an til å bli vedtatt, og så har det enda ikke gått 100 dager. Vi har ambisjoner om å få Hvor skal penger til tannhelse, til briller og til feriepenger komme, hvis ikke i statsbudsjettet? Nei, vi er ærlige på at vi ikke kommer til å klare å gjennomføre alle våre ønsker på vårt første budsjett. Det er det rett og slett ikke rom til i et budsjett med trange rammer. Vi er også opptatt av å holde på oljepengebruken fast, sånn at ikke vi setter kronekursen for konkurranseutsatt industri over bordet. Sånn at det å føre en ansvarlig økonomisk politikk har også vært helt avgjørende for den nye regjeringen i en tid hvor økonomien er på vei oppover, og det blir viktig å holde igjen også på oljepengebruken. Men det noen velgere som stemte på dere kanskje lurer på da, hvorfor kom dere med en 100-dagers plan for hva dere ville gjennomføre da? Jeg tror velgerne som stemte på oss ser at vi gjør alt vi kan for å gjennomføre mest mulig av den 100-dagersplanen. Det er veldig mange av punktene der som allerede er i ferd med å bli vedtatt. For eksempel innenfor arbeidslivsområdet, hvor vi nå skal føre en aktiv arbeidslivspolitikk for å få flere folk i jobb. Vi har en rekordhøy langtidsledighet ut av pandemien. Det blir viktig for oss å styrke arbeidslivspolitikken. Men hva har endret seg siden dere kom med denne planen? Siden dere da ikke kan gjennomføre det dere sa dere skal gjennomføre i løpet av 100 dager? Ja, vi har gjennomført en budsjettprosess nå og levert et budsjett til Stortinget som vi er veldig fornøyd med. Vi skulle selvfølgelig ønske vi skulle endre mer på det budsjettet. Men ingen av forutsetningene endret seg? Det er Erna Solberg sitt budsjett som vi har prøvd å gjøre mest mulig endringer på noen få dager. Og nå ser vi frem til å jobbe med det budsjettet i Stortinget. Ok, og det visste dere også når dere laget en 100-dagersplan. Velkommen Tina Bru, finanspolitisk talsperson i Høyre. Hei, god morgen. Er dette en historie om at vi ikke lenger har så god råd som før? Vi vet jo at handlingsrommet i budsjettene fremover blir trangere. Det har vi jo egentlig visst lenge, men jeg skjønner også at ikke Arbeiderpartiet og Senterpartiet klarer å gjøre alt dette første budsjettet. De har hatt lite tid. Men der kan man jo også spørre seg hvorfor komme med en 100-dagersplan i en valgkamp. Vi drev jo ikke med det selv, men vi hadde på en måte 4-årsplaner, fordi at man vet at ting kan ta lengre tid. Og dere oppfyllte alle løftene deres? Nei, vi har ikke klart alt vi heller. Men det er noe med, liksom, når du sier du skal klare noe på 100 dager, så blir det vanskelig når man ikke leverer på det. Men jeg skjønner også at det er vanskelig. Men min hovedkritikk av dette budsjettet er jo ikke at ikke de følger opp ting jeg ikke er for, eller Høyre ikke er for. Jeg synes det er verre med de tingene de faktisk gjennomfører som vi er imot, og som er dårlige. Og min og Høyres hovedkritikk mot dette budsjettet i går var jo rett og slett at de prioriterer ikke noen tydelig retning. De bruker ganske store penger på en del ting, men ikke penger som da løser de store utfordringene Norge står foran, som peker ut en retning som setter oss på en kurs til å kunne bruke det handlingsrommet vi har da, på en klok måte fremover. Apropos handlingsrom, Høyre har styrt Norge siden 2013. Hvordan har deres pengebruk påvirket handlingsrommet til den nye regjeringen? Vi har for eksempel vært opptatt av, altså det er flere måter man kan gjøre noe for å få seg litt mer handlingsrom. Du kan enten selvfølgelig øke skattene,
eller du kan øke oljepengebruken. Men hvordan har deres pengebruk påvirket hans handlingsrom? Jeg kommer til det nå. Altså, det ene er for eksempel det at vi var opptatt av å prøve å gjøre ting smartere og mer effektivt. Vi har gjennomført en del reformer som har gitt mer handlingsrom i budsjettene. ABE-kuttet er et eksempel på det. Det sa de jo at de skulle fjerne 100-dagersplanen, men det har de ikke levert på. Det skjønner jeg. Det er betydelige besparelser, og vi har spart mye på det. Så har du Nye Veier, som har spart oss for opp mot 25 milliarder. Du har jernbanereformen, som har spart oss for 12 milliarder, som jo gir oss mer handlingsrom. Så du må jo også være villig da, til å gjennomføre noen større prosjekt, noen store reformer, for å også skaffe deg mer handlingsrom. Og så har dere økt oljepengebruken kraftig. Øystein Dørum, han er sjeføkonom i NHO, og han gir dere denne attesten i Dagens Næringsliv etter at Høyre nå advarte mot å bruke for mye penger, at man må spare litt. Det klinger litt hult. Det blir litt som om å be siste ankomne ved bordet om å ligge unna den kaloririke desserten etter at man selv har mesket seg med en femretters. Morsomt sagt, synes du bildet treffer? Ja, for så vidt morsomt sagt, men jeg synes jo også at vi må... Synes du bildet treffer? Vi må jo også bedømmes på tilstand til norsk økonomi nå som vi har gått av. Hvordan ser det ut? Og norsk økonomi nå går godt, og så er det jo ikke til å komme unna at de årene vi styrte, så havnet vi også i en del situasjoner som forsvarte at vi brukte mer penger, hvor det var riktig å bruke mer penger. Pandemien er et eksempel. Men dere begynte da å bruke oljepenger før dere kom opp i problemer. Det er en del av historien her. Jo, men vi har alltid ligget under det handlingsregelen har gitt rom for, og vi strammet til og med til handlingsregelen i løpet av vår regjeringstid. Så vi har vært opptatt av å ikke bruke for mye oljepenger, selv om vi også har brukt mye oljepenger. Men er det litt frekt å mane til moderasjon og sparing etter oljefesten til regjeringen Solberg? Nei, det synes jeg er litt urettferdig å påstå i all den tid vi også leverte et budsjett nå med en lavere, strammere oljepengebruk, så at vi og jeg i Stortinget i går ga skryt til regjeringen for å følge opp det. Det mener jeg er på sin plass. Det hadde vært rart hvis jeg hadde sagt sånn, nei, her burde dere brukt mer. Det er jo merkelig. Jeg synes det er fint at de gjør det. Og situasjonen og advarslene i tilleggsproppen på hvorfor det er riktig nå å bruke mindre oljepenger er god og bør lyttes til. Og det gjør vi jo selvfølgelig. Hvordan har hennes pengebruk påvirket ditt handlingsrom? Ja, den påvirker selvfølgelig handlingsrommet til en ny regjering, og arven etter 8 år med Høyre er jo helt riktig som Tina Bru sier, at nå ut av pandemien, nå som landet er gjenåpnet, er at det går godt i norsk økonomi, men det er mange underliggende utfordringer som det ikke er tatt tak i. Jeg nevnte langtidsledigheten som er rekordhøy. Omstillingen av norsk økonomi går for sakte. Vi må øke fastlandsinvesteringene for å skape nye grønne industriarbeidsplasser. Og så må vi få ned forskjellene, for at de økende forskjellene, som de helt bevisst for så vidt har innført med et mindre omfordelende skattesystem, blant annet, fører jo også til mindre vekst og handlingsrom i økonomien. Så klarer vi å ta tak i noen av disse grunnleggende utfordringene i tida fremover, så klarer vi også å øke handlingsrommet på budsjettet. Og det er hele dette nye regjeringsprosjektet gjennomsyret av, at det er troen på at politikken kan løse disse store utfordringene. Når du selv nevner gjennom mulighetene og et omfordelende skattesystem, ligner det opplegget regjeringen kommer med nå på Arbeiderpartiets? Ja, den har klare trekk av det, og så er det ikke alt som blir gjennomført på en gang gjennom en sånn tilleggsnummer, men den... Nei, for det har tidligere blitt regnet på effekten av Arbeiderpartiets skatteopplegg, og hva gjør den med ulikheten? Ja, hvis du regner fra et år til et annet, men de fleste ulikhetsforskere ser på politikken over flere år, da det er jo det. Du må gjennomføre politikk. Du har nesten ikke forskjell av fasiten, da. På å styrke velferden over tid, på å føre et omfordelende skattepolitikk over tid, og føre en arbeidslivspolitikk som får flere unge inn i arbeid, og ikke ut av arbeid, som har sett de siste 8 årene. Men for å høre, hva er målet? Skal ulikheten, sånn som vi måler den da, med dette Gini-tallet, skal ulikheten ned på inntekt og på ulikhet? Er det målet til regjeringen? Ja, det er målet, å få ned forskjellene fra regjeringen. Og dette skatteopplegget som vi leverer på allerede neste år, tar jo inn mer penger for de med store formuer. Det øker utbytteskatten, og den senker inntektsskatten for de med vanlige og lave inntekter. Så dette skatteopplegget som leveres på fra regjeringen i går, er jo tett opp mot det både Arbeiderpartiet og Senterpartiet har sagt i valgkampen. Vi skal fra første dag redusere forskjellen mellom folk, og folk med vanlige og lave inntekter skal få mindre skatteregning enn i dag. Da kan vi måle dere på det, Tina Bru. Jeg synes det er litt merkelig at når vi har hørt på Arbeiderpartiet i 8 år snakke om hvordan ulikheten har økt, og dette skal vi gjøre noe med, så leverer de sitt første budsjett, og så klarer de ikke engang svare tydelig på at ja, dette vil faktisk få ned forskjellene, eller det reduserer ulikhet. Men jeg skjønner at det ikke er så lett å gjøre heller, fordi fakta er jo at inntektsulikheten i Norge har vært ganske stabil i siste året. Ja, formuesulikheten har økt, men det er mange måter å regne ulikhet på. For eksempel, hvis du fjerner kontantstøtten, så kan man godt si at ulikheten øker, for da er det noen som har lite som får enda mindre. Men
allikevel så er jo Arbeiderpartiet for å gjøre det. Så det blir en litt sånn rar debatt rundt hele dette systemet, og det de også gjør, som jeg synes er merkelig med det skatteopplegget i dette budsjettet her, er jo at for de som har minst, eller de som er i det skiktet som skal få lettelser fra Arbeiderpartiet, altså de som tjener under 650 000, det eneste måten de får skattelett i dette budsjettet på, det er hvis de er fagforeningsmedlemmer og får fagforeningsfradrag, eller hvis de er pendlere. For det er den tusenlappen de får i skattelette, det er de fradragene. Okay. Det er ikke noe. Jeg spurte også Hadia Tajik om dette i går. Hun sa ikke at det var feil, og det er sånn vi leser budsjettet. Jeg skjønner ikke da, hva er den skatteletten de skal få? Det dere gjør er at tvertom øker skatten på det som faktisk skaper arbeidsplasser. Og så snakker du, Knudsen, om behovet for grønn omstilling og vekst i økonomien. Da er det veldig spesielt der vi står nå, å øke skattetrykket på næringslivet som står i den omstillingen og skal prøve å få til det, samtidig som man heller skal opprette en ny statlig selskap som skal gjøre den jobben, og da i tillegg konkurrere ut de private. Dette er jo ikke vekstfremmende, og vil jo ikke skape flere arbeidsplasser fremover, som du sier vi trenger. De med vanlige og lave inntekter får lavere inntektsskatt neste år, sammenlignet med det de har hatt under Høyres styre de siste 8 årene. I tillegg får en økt fagforeningsfradrag, lavere barnehagepris, for å nevne noe. Og så er det jo veldig fascinerende å høre på Høyre etter valget, fordi at det nye nå er at vi ikke bare skal kutte formuesskatten for å skape arbeidsplasser, som er motbevist gang på gang. Man skal også kutte formuesskatten for å kutte klimagassutslipp og skape nye grønne arbeidsplasser. Det er en ganske absurd retorikk fra Høyre at formuesskatten skal virke også på det. Den største effekten av de store formuesskattekuttene som Høyre har gjennomført i regjering de siste 8 årene, er økende forskjeller, et mindre omfordelende skattesystem, og i går la vi om kursen. Nå skal skattesystemet omfordele bedre. Vi snakket oss litt vekk fra overskriften vår, som egentlig var hva har vi råd til, og også fremover. Og Tina Bru, hvis det var vrient å innfri løfter i dette budsjettet, hvordan blir det i årene som kommer? Det blir trangere i årene som kommer. Altså, faktum er at frem mot 2030-tallet så vil handlingsrommet være ca. 4 milliarder årlig. Og det er omtrent det man forventer at kommer til å være det økte behovet i kommunesektoren og i helseforetakene på grunn av befolkningsendringer og demografiutvikling, blant annet. Så det betyr jo at mye av det, de pengene man har til å liksom gjøre det man vil i tillegg, da, er allerede spist opp av de forpliktelsene vi har. Dette er jo en utfordring, så det Og så vet vi jo at vi kommer til å få mindre drahjelp fra olja i året fremover. Den vil bety mindre for norsk økonomi, så vi må få flere bein å stå på. Det er derfor vi må ha en politikk da, som faktisk fremmer det at vi får flere arbeidsplasser, at vi legger til rette for at næringslivet kan vokse. For det er jo der pengene må komme fra. Og vi vil aldri finne noe som kan erstatte det olja har betydd fullt ut. Derfor må vi ha mange ting. Men vi har en stor honningkrukke. Hvorfor ikke bruke litt mer oljepenger for å få budsjettene til å gå opp fremover? For det handler også om hensynet til norsk økonomi totalt sett. Altså der vi står nå, for eksempel, så vet vi at renta sannsynligvis kommer til å gå opp. Det vil jo bety enormt for vanlige husholdninger, enda mer enn den lille skatteletten de får, eller det at maksprisen i barnehagen blir litt billigere. Så det å føre en bra oljepengepolitikk for å nettopp ta vare på økonomien og sørge for at ikke den overopphetes, det er jo kjempeviktig, og kanskje viktigst for å også sørge for at folk har det bra. Men hvorfor utreder regjeringen din på initiativ da fra Erna Solberg, som hun selv har bekreftet, å betale for dyre ekstraregninger som fregatt og nytt regjeringskvartal med oljepenger under strek, det vil si utenfor budsjett, uten å prioritere? Det er jo litt fristende. Selvfølgelig. Altså, vi må se på hvordan de store investeringene også kan løses i dette landet. Så dere har ikke lukket den døra helt, eller, for den type finansiering? Nå sitter jo ikke vi i regjering, men de prosjektene vi satt i gang, satt vi jo i gang av en grunn. Og selvfølgelig, ting må finansieres. Men vi må også huske på at det kan godt hende at verdien av oljefondet plutselig kan falle også på grunn av kapitalmarkedene globalt. Det vil også påvirke hvor mye oljepenger vi kan bruke. Og derfor har vi sagt blant annet dette budsjettet her, at det er lurt å på en måte ta litt høyde for det da, når man også legger opp oljepengebruket for å ikke få et sjokk. Til slutt, Knutten, betale noen regninger med oljepenger under streken. Kunne det vært noe dere kunne også sett på i denne regjeringen? Det får vi komme tilbake til. Det er i fall, du avviser det ikke, altså. Det er i alle fall viktig at vi holder orden i økonomien. Der skal jeg si meg enig med Tina Bru, at vi må holde orden på oljepengebruken nå, fordi at rentene kan være på vei oppover. Det er utfordrende for husholdninger, det er utfordrende for industrien som vi ønsker skal eksportere mer i tid og fremover. Til slutt vil jeg bare si at det viktigste vi har fremover for å øke handlingsrommet i budsjettene, er jo å få flere i jobb. Hvis vi hadde hatt samme uføreandel blant unge siden 2013 i dag, så hadde handlingsrommet på statsbudsjettet vært 6 milliarder høyere enn nå. Så det er det viktigste vi går i gang med nå med den nye regjeringen. Prøv å si det til SV i forhandlingsrommet. Se hvordan det går. Lykke til. Takk for det. Dette var Politisk kvarter. Jeg heter Bjørn Myklebust.